Da skal jeg rette på oppgave 2211 side 57. Vi har en stein som vi slipper uten startfart fra taket på et høyt hus. Steinen når bakken etter 5 sekunder, og vi lurer på hvor høyt er huset. Så da har vi kan tegne et hus. Og da, hvis jeg skjønner rett, så hvis vi ønsker å vite høyden, så kaster vi den, eller vi slipper den fra toppen da. Her oppe er den ved toppen, og så faller den ned, og så er den her nede. Og det bruker den T er lik 5 sekunder på, 5,0 sekunder. Og her oppe så er V0 0 meter per sekund. Og her nede er det V som vi ikke har verdien på. Og det vi vet i tillegg, som oppgaven ikke sier, det er at vi regner med at det huset står på jordas overflate. Så da vet vi at akselerasjonen, det er gravitasjonsakselerasjonen liten g, som er 9,8 meter per sekund i andre. Så da må vi bruke, vi må finne ut hvor høyt er huset, altså hva er strekningen som stein faller i løpet av 5 sekunder. Og da bruker jeg formelsamlingen min. Og der ser jeg at jeg har en formel. Den første formelen her oppe på andre linje, den går ikke an å bruke, for jeg vet ikke hva som er sluttfart av V. Til gjengjeld så den nest siste formelen her nede, der vet jeg, jeg kjenner V0, jeg kjenner T og jeg kjenner A, så den går an å bruke. Så det er S er lik V0 ganger T pluss en halv A T i andre. Altså S er lik V0 ganger T pluss en halv A T i andre. Og da skriver jeg V0, det var 0, så det er 0 ganger noe, det blir 0. Men jeg kan jo skrive det nok, skrive det. 0 meter per sekund ganger 5,0 sekunder, det blir 0. Den forsvinner. Og så har jeg det andre leddet, som er en halv A T i andre, altså en halv ganger A. A er 9,8 meter per sekund i andre. Enhetene er ikke nødvendig å skrive, men gjør det for som en kontrollsjekk og se at jeg har brukt S-enheter, og T det var 5,0, det må jeg ta i andre, så 5,0 i andre, det betyr 5,0 ganger 5,0. Jeg må passe på at det er bare 5,0 som skal i andre, det, A skal ikke bli opphøyd i andre, så jeg kan skrive det, jeg kan skrive en linje til før jeg skriver svaret. Det her blir altså en halv ganger 9,8, jeg fjerner enhetene så det er enklere å lese. 5,0 ganger 5,0, det er det 5,0, altså t i andre betyr. Så det blir med andre ord 10, skal vi si 25 delt på 2, 12 og en halv ganger 9,8. Skal jeg bare få frem kalkulator. Altså vi hadde 5 ganger 5 ganger 9,8 og delt på 2. Så det blir 122,5. 122,5, da runder jeg av til 120, og det her er en strekning, så det blir S-enheten til strekning som er meter.